Is this thing on? Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video her på min kanal. Jeg elsker å si det, det er så lenge siden jeg har sagt det, men it always gives me joy. Nå er jeg i bilen, som dere sikkert ser. Jeg er hjemme i Norge på en reading week, eller jeg har reading week nå, så basically er det sånn studieuke. Så jeg har vært hjemme en uke nå, og så er jeg nesten hjemme en uke til, så det er super nice. Akkurat nå, the lighting is not giving. Akkurat nå er jeg hjemme i Tønsberg, og jeg skal hente Emma, for hun kom hjem i dag, så vi skal på en liten roadtrip, bare slay it, to be honest. Jeg tenkte altså vi skulle dra innom Mac-eren faktisk, drive-thru, og dra tilbake den gamle trenden som var på YouTube i sånn 2019, hvor det var sånn, bestiller det de foran oss i køen på Mac-eren bestiller. Så det blir litt gøy. Jeg har helt ærlig bare lyst til å dra tilbake alle de gamle trendene som var på YouTube. Så vi begynner med dette. Det blir legendarisk. Men nå skal jeg høre på litt musikk og bare servere musikkvideo-vibe. Og så kan vi egentlig snakkes, faen altså, vi snakkes når jeg er hos Emma, for det her er jo ikke greit å se slik ut. Hei, ho! Heisan, sveisan! Heisan, sveisan, du! Du tok mitt hjelp, takk! Hello! Er dette her norskt? Ja, hva trodde du? Eller glem det, glem det, glem! Jeg husker bare den lille fasen din hvor du snakker engelsk. Jeg tror jeg vlogger litt, jeg også, egentlig. Ja. I've been working today, I've been doing my things. My bangs! So iconic, okay. Okay, ciao. Ciao. I'm overheating. Okay. Så går det fint med deg? Det går bra med meg. Det var dritbra lys her, altså. Faen! Sliter du, eller? Nei, funker faen ikke. Sliter du, eller? Nei. Gjør de? Jeg håper de order noe bra. Ja, they better. They better. They better. Ikke det er noe sånn fischelé, eller noe? Nei, filetto fish, eller hva faen det er. Filetto. Filetto. Har dere flyttet ennå, egentlig? Nei. Jeg trodde det. På fredag. Freedy. Jeg skal flytte dere. Eller vi skal få en ny sommerleilighet i Tønsberg. Ja. Å, tilbake om babyen. Ja. Kjører like bil som deg, jo. Jeg holdt på å kjøre på den i sted. Det er ikke en flex. Madison Beerum. Ja. Nå på like for real. Smiler til damene. Who's he da? Oh. Ja, gammel mann. Å ja, han er sikkert mannen hennes. Sofie og Idun tok med i videoen sin at jeg kyssa med han der briten jeg møtte i Stockholm. Ser. Ja. Åh. Ja, ja, det går bra, Emma. Det går bra. Ja. Sånn, I'm just real. You're real. Jeg har så angst etter i går, jeg. Etter i går? Ja. Hvorfor? Fordi jeg var jo på det eventet, og så visste jo ikke jeg at det skulle være noen røde løper der. Nei. Nei, ja, herregud. Så jeg... Cirkusklovnen rakker videre på ekte. Som jeg sa i de intervjuene. Ja, noen i skikkerten, sånn i skikkerten. Litt ved siden av skikkerten. Ok. Du vet, bare, ja. I utsikten, liksom. I utsikten, han er der i utsikten. I horisonten. I horisonten. Det er innenfor å dobbelt dippe potetskul. Mener du sånn på ekte, eller mener du sånn metaforisk? Men, hva mener du? At man liksom er med samme fyr, eller noe? Skal du på litt sanger? Ja! Oh my god, skal vi fortelle dem at Madison kom opp? Oh my god, ja! For det har du ikke sagt noe sted. Jeg har sagt det noe sted. Oh my god, dere, det her må vi si, det her har vi faktisk, eller det har vi ikke, Emma har sagt noe sted. Ikke jeg heller. For et år siden så var vi på Madison Beer-konserten i Oslo. Og så rett før konserten, eller rett før vi skulle gå inn liksom, og stå og stelle oss i kø, så gikk vi inn på mathallen og skulle ha oss litt mat. Guess who was there? Miss Madison. Miss Madison. Og så gikk vi forbi henne, og så skulle jeg kjøpe sushi. Ja. Så står vi i køen der, og så ser jeg bare litt i sidesynet. Så kommer Madison Beer gående bortover mot oss. Og så var jeg litt sånn, jeg hadde tenkt på forhånd at jeg manifesterte det for deg, men altså du ville egentlig bare være glad for meg. Fordi jeg var sånn, hun kommer til å komme bort til Emma, eller liksom gjøre et eller annet sånn med Emma. Og Emma var sånn, nei hun vet ikke hvem jeg er. Skal leke liksom sånn, hva heter det? Skal lade som at hun liksom ikke tror at Madison vet hvem hun er engang. Ja, men hvorfor faen skulle hun egentlig low-key visst hvem jeg var? Ja, whatever. Uansett, så kommer hun bort, og så sier hun til Emma, are you Emma? Yeah, I'm not even lying. Og så står jeg ved siden av, og det første jeg gjør er å liksom bare begynne å filme. Men jeg gjorde det så jævlig lite obvious. Ja, men Heine er en person som er sånn,
Heine kan filme hva som helst, og det sånn folk merker det ikke. Nei. Kan de filme meg hele tiden uten at jeg legger merke? Ja, ja. Så fordi jeg holdt mobilen min sånn her inntil liksom kroppen min, ja. Og så bare begynte jeg å filme liksom, og bare hadde den sånn helt samme på en måte, posisjon. Så jeg filmet hele greia. Og det var faktisk helt sykt liksom. Hun var sånn, I talk about you all the time to my friends. Oh my god, Amira. Ja, det var helt sykt, og jeg sto der bare sånn her. Du bare, shut the fuck up! Shut the fuck up, like I love you, you're so gorgeous. Og hun, mens Emma skulle si sånn, you're so gorgeous, så sa hun sånn, you're so gorgeous, it's insane. Wow. Og så sa hun hei til meg, og da ble jeg glad. Og hun bare sånn, hei. Jeg bare, hei. Å, så ikonisk, den videoen der skal jeg seriøst ha med til graven. Ja, den går i graven. Ja. Nei, men det var... Legendarisk, liksom. Ja. Ledge, altså. Ledge. Mm-hmm. Nei, men altså, og det var sånn, vi skulle være liksom kostbare og liksom sånn gå opp. Fordi det som var det, to av venninne våre hadde... vi var egentlig først på Rema 1000. Så hadde to av venninne våre liksom sendt oss melding, fordi de dro på mathallen. Og så var de sånn, oh my god, Madison Bear er her, hun spiser nå, liksom, hun er her. Og vi bare, drop everything, run. Så we're vi gjorde jo det. We're going to mathallen, ja. Ja. Og så... Takk for at du gjorde det. Ja, men så sendte de oss melding og var sånn, hun sa nei til å ta bilde, eller livvakten, eller whatever. Hun sa nei til å ta bilde, fordi hun spiste, og hun skulle liksom ha litt tid for seg selv, og liksom sånne ting, som er totally fair. Ja, ja. Og så vi var bare sånn, ok, greit, nå skal vi bare være liksom sånn der, lat som vi ikke ser henne, og være litt sånn der, sånn der. Ja. Så bare gikk vi der og liksom hadde sushi, og liksom... Ja, ja. Og så kom hun faen meg bort. Ja. Det er noe av det sykeste jeg har vært med på. Det var faktisk helt sykt, liksom. One of a kind starstruck moment. Ja, men på ekte liksom. Hun må jo ha en finsta. Ja, hun må ha en finsta. Fordi hun følger meg ikke. Nei, og hvis hun da viser deg, liksom viser deg til vennene sine hele tiden. Ja. Girl, that's like, og så hadde jo Emma, og så hadde Emma og jeg meet and greet, så etterpå, så gikk vi jo inn dit, og det var bare en ekte servering det også. Ja, vi bare, hi again! Ja, ja, og jeg bare, I just have to say, me and Emma love your music, like we listen to it all the time when we're on road trips, og hun bare, hva du sa, et eller annet sånn, what a fucking honor, eller et eller annet sånn, my motherfucking queen! Ja, Sam. My motherfucking queen. Ja, på ekte. Hello! Ja, nå min icon. Altså, dabber. I know. Skal vi høre på Burger King her? Ja, vi må kanskje ta liksom flere. Ja, word. Du kan jo ta denne også, Foxrød eventuelt. Ja, det kan jeg. Hvis det er masse mat her, så er jo det litt sånn. Ja, word, vi sjekker. Ja. Vi tester. Skal vi bare bestille denne foran her? Word! Sykt 2019. 19. 2018, basically. Uffa meg! Og så er det sånn, jeg vil ikke være i bilen når du gjør det. Uffa meg, nei. Åh, hjelp, det hadde jeg ikke tenkt på for nå, at det er så flaut. Ja! Kunne jeg bare bestilt det de foran har bestilt? Ikke si hva det er. Åh, hvor gamle er vi? 13, liksom? Ja, men hva om det blir sånn sykt mye dyrt? Ja, da blir det det. It's a challenge. It's a challenge. Jeg kommer jo ikke til å kunne spise noen ting, fordi alt er med gluten. Men du kan si sånn, er det mulig å gjøre det om til glutenfritt? Ja, skal jeg være sånn kravstor liten bitch? Ja. Åh, hey. Yes! Blir du fan i helgen? Ja, of course. Ja. Skal du? Ja, men jeg er sånn, blir jeg hjemme, eller drar jeg til Oslo, sånn, I don't know. Bli hjemme, få en dag i åpning. Ja, jeg vet det. Girl. Hvem har fått? Vet ikke. Nei. Nå er vi her, dere. Nei, jeg er redd. Ja, ja, drit. Men vi burde sikkert vente til det kommer en annen. Ja. Det må vi jo. Da skal jeg ut herfra. Jeg håper det er noe mat. Ja, it better be. Better be freaking right there. Hva da? En cola! Ja, en cola. Det er sånn, det er så jævlig typisk også hvis det er det. Ok, we'll be back når det kommer noen i kø. Ok, y'all. Vi har et bytte. Vi har, og det er et barn i bilen, så det betyr at det sikkert i hvert fall er noe sånn god barnemeny. Ja, better be. Ah, nå er jeg så flau! Ja, ja, dritflaut. Åh, faen meg. Y'all help.
Help me. It's kind of embarrassing. Hei, velkommen til Burger King. Hei, kunne jeg bare bestilt det samme som den bilen foran uten at du sier hva det er? Ja. Det skal jeg få ordnet. Perfekt. Også at hvis det noe burger så kan det være glutenfritt brød. Glutenfritt brød, ja. Det skal vi ordne. Perfekt, takk. Synes lykke da, takk. Takk. Han hater meg. Nei, men he was a good sport. Ja. Han støttet det. Ja. Oh, nå vi bare sånn overhyggelig sånn, nei, ringer tusen! Tusen takk skal du ha! Og vi kan ikke se heller. Nei, word. Han var ung. Jeg orker ikke. Han har sett den YouTube-trenden. Altså. Ja. Så sitter vi her. Faen, med kamera på. Ja, Tønsbergs YouTuber. Uffa meg med kamera. Ok, ikke se. Nei, nå var det, ja. Hun suger her, i hvert fall. Ok, slay, jeg kan fatte det. Det er bra. Ja, det, hvis det er sånn, så er det US bare liksom. Hvis det er en kolossier, så frifler på den. Hvis det, ja, hvis det er en kolossier også? Mm, ikke se. Nå kjører den, tror jeg. Åh, fuck. Åh, fy faen, shit. Det tok sikkert bare drikke. Ja, word. Ja, faktisk. Jeg er så flert. Ja, ja, jeg vil seriøst forsvinne fra jordens overflate nå. Ja. Du kan ikke, jeg kan ikke svare det enig i det. Det er dessverre noe i burgeren som inneholder gruppen. Ok, ja, men det går bra. Det går bra? Ja. Skyt meg. Ok, men der er det hvertfall litt mat da. Det var så god sport her, de bare var sånn. Ja, på ekte. Tilrettelegg. Ja. Tusen takk. Hei. Ha det bra. Jeg er helt sjeldent. Okay. Skal jeg ta den? Ja, vi skal jeg se? Nei. Delish. Ja, literally. Smells av garm. Smells so good. Let's fucking check what is in here. Kødd med meg, for faen i helvete. Hva? Kingfish! Du tuller! Hvem er det som bestiller sånn her? Oh my god, og så er det fries. Ok, da er du med det da. Kan du spise den da? Da må vi dra på Foxrøp. Ja, vi skal det. Bra. Vi drar et annet sted også, dere. Det var det. Hva er dykket? Men god, nå skal jeg smake på fisken. Dette er en shake. Eller... Vanilla. Vanilla shake. Det kan være at den er god. Ja, det er crispy chicken. Å ja. You would know. Mhm. Og dette er en cola. Ok, slime. Ja, det vet jeg ikke. Det ble helt usikker. Det er jo en fisk her. Det er en fisk der. Kingfish. Var den god, eller? Mhm. Ja? Så bra. Det var ikke sånn alt for halvgærent. Nei. Jeg må bare ta litt ketchup, ja. Ja. Ok, nå skal vi kjøre til Foxrø, som er en annen. Det er Mac-eren over på Burger King. Så ser vi hva vi får der. Awkward. Ok, ja, nå er vi på Foxrø. Jeg skal inn på Mac-eren her. Inn på Mac-eren. Se hva vi kan få ordnet til oss her. Det er ingen der. Ok, da får vi vente her også, da. Det er ikke så enkelt å gjøre dette her utenfor Oslo. Nei. Jeg lukker mett fra den der burgeren som jeg ikke vet om var fisk eller kylling. Nei. Low-key, though. Hallo. Hallo, har dere det bra i dag, da dere? Ta dere! Åh, det er bare én person. Åh. Men low-key, det går greit. Ok. Jeg er ikke så sulten mer. Jeg er ikke så sult, da. And it's the challenge. That's the challenge. Han skal sikkert ha en kaffe. En mann foran oss. En mann i bilen. I en sånn halv-expensive car. Jeg føler enten så skal han bare ha sånn en burger på vei hjem fra jobb hvis han jobber sent. Han er sånn Big Mac-fyr, føler jeg. Ja, word. Ellers så skal han ha liksom middag til hele familien. Ja, maybe. Oh my god. Jeg ble helt dus av den der fish-filet-greia. Fish-filet? Eller den fish-greia. Hva heter den? Kingfish. Kingfish. Slap! Ja, men jeg kan ikke tro at det var fisk. Jeg kan ikke tro det. Og jeg føler, har Burger King fiskeburger? I don't think so. Ok, nå bestiller han. Skal vi se hvor lang tid det tar? Hjelp! Det tok litt lang tid. Da er det i hvert fall ikke bare en kaffe. Nei. Så skal han liksom bestille til hele fotballaget. Da dør jeg. Why is this taking so long? Ok, nå er jeg ferdig. Ikke se. Nei. Hei, kunne jeg bare bestilt det samme som den personen før uten at du sier hva det er? Hva sa du? Kunne jeg bare bestilt det samme som den bilen før uten at du sier hva det er? Ja. Ja. Tusen takk. De har drillet på det her, altså. Ja, de har vært gjennom denne radioen. Ja, de fikk så flashback nå. Ja, de bare... Det var sånn, herregud, det er vi 2019, eller hva skjer? Uffa meg. Jeg vet ikke dette. Åh, men nå tok du ikke glutenfri. Ja, whatever. Jeg er ikke sulten. Nei, ikke jeg heller. Åh.
My anxiety, though. My anxiety. Og ikke vite hvor mye ting kaster. Nå skal vi få maten vår. Martha, gleder meg. Stop. Jeg tror han tok med noen dipper. What is this? What is this? Det noe sånn kaffegreier. Det tåler ikke mange. Oh my god, det går ikke. But I'm gonna have a taste. Bam. Oh ja, kan jeg taste det? Ja. Kjør på. Var den god? Oh, that was coffee. Oh, coffee, hi. Den var liksom low-key god, men not really. Not really. Oi, kan jeg smake? Ja. Ok, skal jeg se? Å, den var god! Oh my god! Vi fikk to Big Macs! Stær! To fuckings Big Macs! Slay! Jeg skulle tatt glutenfri, da. Ja. Og så en stor fries. Slay! Det var ganske bra. Da har du burger for life. Nei, det kommer vi ikke til å orke igjen engang. Nei. Big Mac ikke så digg. Nei. Denne vil jeg faktisk ikke ha, altså. Hvor klarer du? Kan du sette den i siden der? Jeg har allerede den der. Ok, setter jeg den her! Mm-hmm. Jeg vil lage omegle-video part 2. Ja, oh my god, det må vi gjøre. Mm-hmm. Det må vi gjøre. Mm-hmm. Lik videoen hvis du vil ha omegle-video. Aha. Mm-hmm. Legendagisk. Kanskje vi burde gjøre det mens du er hjemme? Mm-hmm. Vi kan gjøre det sånn som forrige gang, at vi tar med at vi gjør det i bilen. Ja, slay! Det var litt legendarisk, egentlig. Det var så bra. Ja. Jeg skal bare tape dere på plass. Malingsteip, holdt jeg på å si. No chance in hell at jeg... Hell? No chance in hell. Enig, ja. Og jeg kommer til å spise den andre Big Mac'en. Nei. I hvert fall ikke enda. Nei. Det sier dere. Tror du jeg kommer til å dø av blodpøpp eller noe? Nei. Hvorfor spør du om det? For jeg spiser så rart. Spiser så rart? Ja, jeg føler jeg spiser så mye, så mye fett og sånt. Ok. Den er god. Dislike videoen hvis du tror Emma kommer til å dø av blodpropp. Dislike? For det kommer ikke til å være noen. Ikke dislike noe, da dreper dere. Ja. De kan politianmelde deg. They can sue you. They can sue you. Du skjønner at ikke den kan være der? Nei. Kan du gjøre noe med det? Flytt deg, din jævla horebok! Nei! Oh my god, hvor bor Manny Lenny? Oh my god! Du så jo Manny Lenny her. Ja, oh my god, Emma så Manny Lenny her. Manny Lenny har flyttet til... rett utenfor Tønsberg, på sånn bibelfolkehøyskole eller noe. Ikonisk. Ja, legendarisk. He's a Tønsberg babe nå. Oh my god, han er en... Han er ekte Tønsberg babe. Han er ekte Tønsberg babe. Ja. Velkommen til klubben. Velkommen til klubben, hei! Gonna eat, sleep and breathe me out. And I hope it hurts like hell. Night, no more flights. Yes! Emo? Emo Emma? Emo Emma? Oh my god, det burde vært sånn, hvis du hadde sett dem ute i sånn 2014, så burde Emo Emma. Ja, word. Elsker denne. Ja, reckless. Ok, Nessa Barrett. Oh my god, I'm such Nessa Barrett. Yeah, giving. You give me your word, don't worry about her. Det var noe i veien, og du kjørte dem rett på det. Hva da? Jeg tror det var en hanske, men jeg er litt usikker. Ok. Slay! Slay Mary. Slay Mary. Slay the girl. Tell me what's in here. This song? Ooh, it's like all this time I've been waiting for you. Klarer han ikke å stoppe å kjøre, eller? Ja. Sånn, er det en ting? Emma. Hæ? Det var jo en sånn bomb der. Lastebil?
Ja, men, den... ja, men han kan jo bremse og heller stoppe i stedet for å fortsette å kjøre bare med å blinke. Ja. Du er jo enig. Ja. Han kan jo sakne farta og liksom basically stoppe the vehicle. Ja, enig. I stedet for å liksom kappkjøre med ambulansen en liten stund. Men det kan være det andre regler for lastebiler, er det noe? Jeg tror ikke det. Det går bra. Det er ikke min sak. Det gikk fint, så det går helt fint. Er du flink? Takk. Sheesh. Nå er vi ved den nye leiligheten min, folka. Folka. Her har jeg bodd før også. Ja, hun har bodd her før. It's giving major throwback vibes. Ja, jeg savner den tiden. Alt er bare så mye enklere. Jeg vet, altså bare så enkelt. Mm-hmm. Kjørte tur hver dag og ja, simple living. Bestilte sushi og så på serier og sånn. Ja. Og bare chillet. Mm-hmm. That was our days. Hi, babe. Hi, babe. You got the keys? I do have the keys, yes, I do. Ha det! Ha det! Snakkes! Snakkes, sikkert kanskje etterpå. Ja. Ok. Ha det! Ok, så nå har jeg kjørt Emma hjem. Så tenkte jeg bare skulle avslutte videoen her just nå. Så tusen takk for at du så på videoen. Gi meg en tommel opp og skriv en kommentarfelt om dere har lyst til det. Jeg skal lage litt mer sånn her... eller bringe tilbake de gamle trendene på YouTube, så gjør jeg veldig gjerne det, altså. Fordi at det er egentlig sykt gøy å gjøre. Jeg har jo ikke laget denne videoen her før, fordi at når det var en trend, så hadde jo ikke jeg lappen. Men ja, bare si fra, og eventuelt hva slags videoer dere vil se, fordi at jeg har veldig lyst til å get my YouTube game on, virkelig, liksom, som på ekte. Jeg var på et YouTube-event forrige uke i Oslo, og da var det veldig sånn, da fikk jeg veldig inspirasjonen tilbake igjen for YouTube, så får vi se da, men jeg trenger litt, litt støtte, og at dere er på laget mitt, og kommer litt forslag på hva dere vil se og sånn, så det har vært satt veldig stor pris på. Jeg vlogger også en del på Snapchat nå, på offentlige stories, så det er bare å følge med der, Heine Berntsen overalt, egentlig. Så snakkes vi i neste video, husk å like og kommentere og subscribe. Thank you guys, ha det!